Hei, mitt navn er Thomas, jeg 21 år gammel, og jeg lager musikk under navnet Crawley. Jeg fra en liten plass kalt Storslett, som mellom Troms og Alta, men akkurat nå driver jeg studerer i Gjøvik. Musikken jeg lager kan variere veldig i sjanger, da det viktig for meg å lage uansett hvordan musikk jeg føler for å lage. Jeg kan gå fra å lage en veldig rolig sang til å neste dag lage for eksempel en punk-sang, om jeg måtte føle for det. Jeg har produsert musikk selv i rundt 3 år, men jeg har egentlig alltid holdt på med musikk siden jeg var ganske ung. Jeg produserer ikke alle sangene mine selv, noen gang samarbeider med produsenter rundt omkring i verden. I desember slapp jeg en EP med 8 sanger i varierte sjangre, men i desember skjedde det også noe en kveld jeg var ute med mine kompiser. Nøyaktig hva som skjedde trenger vi ikke gå inn i detalj akkurat nå, men det inspirerte min nyeste pop-punk-sang kalt December, som jeg har lagd med amerikanske artist Chiki XO. Håper du liker den. Hey, you don't know my name, I told the truth you ran away. No, I don't understand, did I say something wrong? Can you keep a secret, or does everyone need to know? What I told you tonight, is it not important? Some things I say is only meant for you. In December, you said you were leaving, but I couldn't remember. I did too much blow in your bathroom. I don't wanna get out of bed, but I have to. You caught me bleeding in the back of the party. You told me you would help, instead you told everybody. Bitch, I forgot the memories we made last night. I got way too drunk in December. My mind is hell, I can get out.